Startet sin karriere på ungdommens kulturmønstring. 25 000 deltok i fjor. I januar er det ny mønstring. Skuespiller og teatersjef Bjarte Hjelmeland har tatt på seg cowboyhatten. Nå er han aktuell med countryplate på norsk. Hør han synge i kveld. Dagens seerspørsmål det er du for eller mot legalisering av cannabis, altså hasj og marihuana? Er du for eller mot, send til 1987 og skriv hvorfor. Husk kodeordet, det er i kveld. Cannabisstoffer er ulovlig i Norge, men bør det legaliseres? Riksadvokat Tor Aksel Busch sa under en cannabiskonferanse i Oslo i går at tiden er kommet for å ta debatten på alvor. Og det gjør dere. Velkommen hit, Silje Kristine Karlsen. Takk. Og til deg, Arild Knudsen. Takk for deg. Riksadvokaten mener det er på tide å ta legaliseringsdebatten på alvor. Er du enig? Ja, det er i høyeste grad. Det er viktig, og som ble påpekt på konferansen, så lenge vi har et forbud, så umuliggjør det at vi får innført fornuftige restriksjoner som vil begrense både forbruk og konsekvenser. Derfor ønsker vi denne debatten hjertelig velkommen. Men hva er hovedgrunnen til at du er for en legalisering i Norge? Det er fordi jeg vet at restriksjoner nytter, og Norge har en av de beste restriktive ruspolitikken i verden. I tillegg så er vi et av verdens rikeste land, og vi har et av de best utbygde velferdssystemene. Vi kan gå foran, løsrive oss fra en repressiv, altså undertrykkende politikk som har røtter i et rasistisk USA, til en mer sivilisert og human tilnærming som vil fungere etter hensikten, fordi forbudet virker mot sin hensikt, og det kanskje aller viktigste, det er at forbudet medfører at tidlig intervensjon stort sett er en umulighet, fordi ungdom ikke tør å oppsøke hjelp når de får problemer med det, fordi de frykter å bli møtt med skuffelse, fordømmelse og straff. Forbud er mot sin hensikt, sier Arild, men du er mot at cannabisstoffer, hasj og marihuana skal legaliseres. Hvorfor det? Jeg er mot, eller ungdom mot narkotika, er mot å legalisere hasj, cannabis, marihuana. Fordi vi vet at rusmidler, alle rusmidler, fører med seg problemer. I form av psykiske og fysiske problemer for personen selv, for familie, venner og for samfunnet. Alkohol er lovlig. Vi trenger ikke ett til lovlig rusmiddel. Ja, men altså, vi får ikke ett rusmiddel til, for hasjen har kommet, og den har gått under forbudet fra å tilhøre en liten subkultur til å være utbredt over det ganske land. Politiet sier at det finnes ikke lenger en hvit flekk på Norges kart der man ikke kan få tak i cannabis, og cannabis er særlig tilgjengelig blant ungdom. Jeg er helt enig at at vi har store alkoholproblemer. Samtidig så har vi mye mindre alkoholproblemer enn Sentral-Europa, fordi vi har gode restriksjoner. Og derfor mener jeg også at vi har restriksjoner på narkotika og på hasj. For det viser at restriksjoner virker. Nemlig, og du kan ikke ha restriksjoner så lenge du har et forbud. Forbudet umuliggjør at myndighetene innfører restriksjoner. Forbudet er ikke en restriksjon. Forbudet er repressjon, og det er et pent ord for undertrykking. Du har sagt at du ønsker at cannabis skal bli solgt i tilsvarende former som alkohol på Vinmonopolet i dag. Ja. Hvordan da? Ja, altså, vi er også for at vi får alkoholen ut av butikken, fordi det er et utrolig uheldig signal å fortelle samfunnet, eller folket da, at alkohol er en dagligvare. Rusmidler skal ikke signalisere skal at det er en dagligvare. Hvordan skal det fungere med å selge cannabis? Cannabissalg, da trenger vi for det første, så skal vi slå beina under på den illegale omsetningen, fordi det er svært mange kyniske, illegale grupper som skor seg veldig godt på forbudet. I tillegg så skal vi ha aldersgrense, begrensede antall salgsteder, begrenset mengde man får kjøpt om gangen, og ikke minst varedeklarasjon for å unngå psykoselignende tilstander for de som er disponert for det. Jeg og vi i Ungdom mot narkotika, vi er veldig enige i at også øl kan godt tas ut av butikkene, og rusbrus til eget ølmonopol, det er vi helt enige i. Men vi vet at når man har økt tilgang, så blir det økt forbruk, og med økt forbruk vil det også bli større problemer, fordi hasj kan føre til psykiske problemer og fysiske problemer. Ja, for er det ikke en måte å normalisere et rusmiddel som faktisk er forbudt? Altså, cannabis er i ferd med å normaliseres nå som det er forbudt. Det er nå vi får stadig flere som bruker det, og som det ble påpekt på konferansen, opp mot 48% blir på en måte kriminalisert ved forbudet. Det er
under forbudet, vi har fått en ekstrem utbredelse av dette rusmiddelet. Restriksjonene vi har på alkohol er det vi har bevist at nytter, og derfor må vi innføre det også for cannabis. Og så er det uetisk å sette folk i fengsel for ikke-voldelig rusmiddelbruk som man påfører seg selv, som for noen er heldig, som for andre er uheldig. Det er ikke vits å straffe meg fordi om jeg røyker hasj, fordi en annen får problemer. Da er det heller rett oppmerksomhet mot han som har problemer, ikke tilby en straff, tilby han hjelp. Der har vi også faktisk et litt likt synspunkt, fordi, og vi er veldig enige i Riksadvokaten, at man må se på straffetiltakene når det gjelder å bli tatt med små mengder av cannabis-hasj. Fordi man ser bøter hjelper ikke, fengsel hjelper ikke, men behandling, det å få alternative straffemetoder som ikke kriminaliserer de som faktisk bruker, men som hjelper dem til å bli rusfrie. Men jeg bare tenker, det er mange som sier at cannabisstoffer, altså hasj og marihuana, er gatewayen, altså måten å starte med tyngre stoffer. Å legalisere noe slikt, vil ikke det være helt feil? Det er jo særlig under forbudet at man lettere kan gå fra hasj til sterkere stoffer, fordi de som røyker hasj ofte blir stemplet som selvforskyldte, uforsvarlige, kriminelle narkomane. Du blir påført et selvbilde som rusmisbruker narkoman. Det er det store problemet. Det senker terskelen, men likevel så er det viktig å påpeke at under 5% av de som røyker cannabis prøver noen gang sterkere stoffer. Det kom frem på konferansen i går. Men samtidig, så hvis man ser på de som bruker sterkere stoffer, så er det er veldig få som ikke har prøvd for eksempel alkohol og cannabis. Det viser jo at det er en sammenheng, da. Det viser, ja. I desember så kommer regjeringen med utkast til nye narkotikabestemmelser. Hva mener du myndighetene må gjøre, eller hva må til for at de skal se på om det skal bli en legalisering? Rusmiddelproblematikken er svært alvorlig, og regjeringen er landets øverste myndighet, og det er forferdelig uforsvarlig dersom de bare lar det gå ut i et illegalt miljø hvor de ikke har kontroll, i stedet for at de griper tak og regulerer dette til det beste for både brukere, deres pårørende og hele samfunnet. Helt til slutt, hva tror du blir utfallet i desember? Jeg vet ikke helt hva som blir utfallet i desember, men jeg håper vitterlig at man satser mye sterkere på behandling, mye sterkere på forebygging, for det viser seg at 9 av 10 ungdom mellom 15 og 20 år ikke vil legalisere hasj. Silje og Arun, takk for at dere kom hit i kveld. Takk. Drømmer du om å bli kjent musiker eller skuespiller, så kan ungdommens kulturmønstring være noe for deg. Nå er det på tide å melde seg på, for allerede i januar starter neste års mønstring. Og noen av dagens mest kjente artister, de startet her. Du er heldig som fant deg.